Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro. Jeg Pia. Og vi skal åpne Love with Food-boksen vår for oktober. Det her er en amerikansk boks. Jeg sier det. Vi linker nettsiden under. For hver sånn eske du kjøper, så donerer du to måltider til sultne barn. Det grunn nok til å kjøpe esken i seg selv, spør meg. Pluss at det her bør nevnes at det var på den videoen at det var på blogginnlegget til det her som pappa hjertet kommenterte forrige gang. Ja. Så da, Da står det Love is Wicked. Er ikke det en sang? Den fin. Au. Boksen er full av fancy stash. Det kan se ut som det er litt Halloween-tema på noe av det i hvert fall. Kan se sånn ut, ja. Dette her var mye. Det første vi ser er to små poser med Disney-snacks. Ja, takk. Det her er Brothers All Natural Fruit Crisps. Så det her er delt opp Fuji-epler. Som da er tørka, og som da blir en fin snacks. Jeg vet at i USA så er de veldig opptatt av hvordan type epler. Altså, de har veldig sånn, de er veldig opphengt i det at og det her røde eplet her er fra det og det merket, holdt jeg på å si. Hos oss er det kanskje litt mer sånn røde epler, men ikke de norske eplene, det kan jeg si deg. Jeg jobber i frukta på butikken, og de norske eplene, der er det faktisk folk som er veldig kresende på hvilken type det er og sånn. Okay. Men anyway, ja. Men i hvert fall, de her er nøttefri, glutenfri, sojafri, melkefri, vegan og kosher. Så sleng dem i deg, uansett hva du spiser. Neste er to poser med enda en type snacks. Det må jeg si, jeg synes det er veldig kult at vi får to poser av ting, men det er vel på måte boksen vi har valgt som gjør at ja, for vi har deluxe-boksen, så ja. Den er jo da får du litt mer. Men det her er Dick and Jane educational snacks, altså lærerike snacks. For på hver snacks så har du bildet av en president. Og la oss nå ta et øyeblikk og bare be og håpe om at neste år når de lager disse her, at ikke Donald Trump er på en av dem. Men det er jo litt sånn morsom ting å sende med ungene sine, for eksempel på skolen da. Så kan de da sitte og lese om presidentene. Du får navnet på presidenten og hvilket nummer i rekka han er. Så de her synes jeg var utrolig kule. Hvem var det? Så har vi fått to av dette her. Det her er fig spread, altså det er fiken syltetøy. Den ene er åpnet, lokket av godtestykker, så det er litt sånn seit oppi her. Men i hvert fall, vi har en igjen i hvert fall, og det er ja, altså fiken. Nå har jeg ikke smakt fersk fiken. Men er det ikke fiken du liker å ha til blommekosten din da? Jo, det er fiken syltetøy, så det liker jeg veldig godt. Så hvis det her er sånn type, så kommer det til å bli veldig, veldig godt. Så sjansen er for at Guro tar seg av å spise akkurat det her. Yes, nettopp. Neste er en pose med one potato, two potatoes. Guro, det er sweet potato chips! Yay! Vi digger søtpotet. Ja, det er søtpotet, potetgull. Så Plain Janes kommer det herfra. Det er jo genialt navn. Skal vi se om det står noe her, står det kanskje. Den er vegan. Det er ikke noe MSG. Hvem i alle dager vet hva det er. Det er ikke noen nøtter. Glutenfri. Veldig bra. Veldig bra. Neste vi har er en strawberry lemonade. Og det er fra Everly, og for dere som har sett på vloggene våre, i sommer så fikk jeg og Pia en litt sånn liten obsession med den der frozen strawberry lemonaden som vi hadde på Mac'en. Ja. Så nå har vi den i boksen, og det her er 24 serveringer, eller 24 porsjoner per boks. Den er sukkerfri, det er 0 kalorier per serving, og i en sånn boks så får du da 3 muggfuller. Ja, 3 muggfuller. Tre fulle mugger. Herregud. Oi. Så det her er jo genialt. Det er 3 sånne små pakker inni som du blander ut i vann og setter i kjøleskapet. Altså, I like it. Kanskje vi må lage den her i vloggen etterpå? Det kan hende.
Og de har både Facebook, Twitter og Instagram. Neste tingen har vi fått to av, men det er to forskjellige smaker, og det er jo også litt spennende. Det her er Benitos White Bean Chips, altså hvite bønneschips. Den ene smaken er sweet chili og sour cream, altså chili og rømme. Og den andre er Garden Fresh Salsa, så altså litt sånn salsa-type ting. Og begge smakene der er jo smaker som er veldig gode, egentlig. Og da er det 100 kalorier per pakke, så det er jo et perfekt mellommåltid. Mm. Og det er 4 gram protein per servering. Hvor mye gram protein må man ha i seg løpet av en dag? 20. Ok, så du har litt igjen da, men 60, sorry. 60, ja, da hadde du veldig mye igjen. Men 20, det var veldig lite. Ikke le på 20 gram protein om dagen. Men de her kommer jo til å være ganske bra mellommåltid og snacks og sånn da. Mm-hmm. Så to poser med Westminster Bakers. Det her er 51% whole grain, fullkorn. Det er whole wheat snack crackers, som da er fullkorns snack crackers kjeks. De er veldig små, men du kan sikkert ha ost på dem likevel, hvis det er noe du føler for. Ellers er det bare noe du kan knaske på. Ja, eller man kan smuldre dem opp og bruke dem i dessert eller noe. Eller på ta det samme melk eller yoghurt eller noe sånt, sånn granola-type ting. Mm-hmm. Ta og smuldre opp noen sånne, ta opp litt rosiner, kanskje kutte opp et eple, blande inn litt naturell yoghurt. Gud, det var en god idé. Men i hvert fall to av dem som er kjekt. Så har vi en ting som vi har fått en pakke av. Det her er Walkers, og det er smør. Altså det står pure butter shortbread. Shortbread er jo en type kjeks. Ja. Så det er da smørkjeks. Mm-hmm. Jeg lurer på om det her kan være en sånn ekstra ting som de slenger oppi. De har alltid noen sånne små ting oppi. Så jeg lurer på om det der kan være en av det. Ja. Kanskje, fordi vi har fått en av den her også. Det er Almond Roca. Det er en toffee. Den har vi fått en av. Toffee? Den hørtes god ut. Og så har vi fått to sånne karameller, som er Annie B. Ok, men det er i hvert fall to karameller, så det her tror jeg er sånn ekstra ting. Sånn, for forrige gang fikk vi noen sånn sukkertøy strødd oppi her. Pluss at de karamellene her er ikke sånn kjempehare, og det er litt godt. Så fikk vi den her, det er rice chips med økologiske grains, og det er sea salt, så det er vanlig havsalt. Så det er da brown rice crunch. Og vi er jo veldig glad i brown rice pasta, så det her kommer sikkert til å bli bra for oss, og det er vegan. Ja, så bra. Det aller siste i boksen vår er en bar. Jeg føler at ingen av disse boksene her blir liksom complete uten en bar. Nope. Det her er Awake Energy Granola, caffeine, B-vitamin, dark chocolate caramel. Oh. Så det høres jo ikke gærent ut i det hele tatt. Ikke en sånn verst konsistens på den tjeneste ut, så man er litt myk, og ikke så stor. Så den her er veldig bra. Det var månedens Love with Food-eske. Jeg må si det at de eskene her har fort blitt en av favorittene mine. Du får så utrolig mye. Hvor mye betaler vi for en boks? 150 eller noe sånt rundt her, tror jeg. Ja, og vi får så utrolig mye, men for meg så er den beste delen det at du hjelper noen ved å kjøpe den. Mm-hmm. Det at vi hjelper til og gir to måltider da til noen som trenger det, er på en måte min favorittting om de eskene her, og så blir på en måte alt den gode snacksen og sånt som vi kan prøve, blir den bare en bonus. Ja, det er sant. Så vi linker Love with Food under her. Gå og sjekk det ut hvis dere har lyst på en spennende snackbox en gang i måneden. Tusen takk for at dere så på, og så ses vi i morgen. Ha det! Ha det.